Gimme! Gi meg den jævla ryggsekken, da. Nei, stopp! Gi meg! Slipp meg! Har du noen ben? Gi meg! Stopp! Han! Prøv å ta den! Kom og ta den, da! Hei, du. Hei, skrik! Tassen, skrik litt mer! Hvis ikke du sier unnskyld, så kommer vi til å finne mammaen din. Så kommer vi til skaden og helt jævlig. Sier unnskyld. Unnskyld. En gang til. Unnskyld. Sånn.